kom fra Ukraina. Ukraina. Ja, hei, snelle, hjelp meg. Jeg har 5 barn, og jeg har ingen jobb. Takk skal du ha. Hva bor du her? Bor du her i staden? Du sliper her? Avika? Aha. Ukraina, lang vei. Lang vei. Ukraina. Ja, det var ikke lett det. Vi skal løse det. Vi må... Thank you.